Siste dag på South by Southwest, og i morgen så går fuglen vår hjem, og vi kan vel ikke si noe annet enn at etter Al Gore og alt det som skjedde i går, så er det sånn faglig et litt antiklimaks. Det må vi kunne si. Det har vært mange sånn, ganske bra sesjoner, men ingen veldig sånn, toppunkter i dag. Det begynte med en ganske god sesjon om, som gikk rett på sosiale medier, om, som gikk egentlig på hvordan merkevarer må være flinke til å segmentere på følgerne sine, og så vite litt hva de forskjellige, hva som engasjerer de forskjellige følgerne, og hvordan man på en måte håndterer en stor skare med folk da. Ble det vist på verktøy som man... Det var ikke noe verktøy der, men casene var da American Express og Nike og Gottlieb, som en foredragsavhengighet, sa at selv store merkevarer sliter med å engasjere. Det var litt interessant. Og det, dere har jo sett en blogg for noen måneder siden, en forskning som viser at selv de flinkeste merkevarene tar på Facebook, sliter med å engasjere over 1 promille av følgerne sine på poster. Var det noen konklusjon der? Nei, det var bare en konklusjon som går på at man må være flinkere til å analysere hva som engasjerer og ikke. Og så må man egentlig ta inn over seg at de aller, aller fleste av de som liker deg på Facebook, de vil sannsynligvis ikke være interessert i å engasjere seg. De vil sannsynligvis ikke involvere seg i merkevaren i noen større grad. Det er litt artig her, det var at den sesjonen der var i en kirke, fordi det var ikke kapasitet til å ha sesjonen på hotellet, så de boka en kirke, og der stod en morsom plakat til om du forteller hva som stod der. Ja, det var come for wifi, stay for a higher connection. Ja. Fantastisk bra. Det er oppsummerer litt Austin. Utenom det så har vi sett noen ting i dag. Litt sånn følge opp tråden fra Al Gore i går, så var det en veldig god keynote av, nå husker jeg ikke navnet hennes, men... Jennifer Palka. Jennifer Palka er den her selvfølgelig, og kom fra Code for America. Vi twittet en god del, for hun hadde ganske mye fornuftig å si, og bare for å recappe det litt, Al Gore og Sean Parker i går, de diskuterte jo mye denne mangelen på engasjement, og hvordan politikere særlig da kan bruke teknologi og sosiale medier i særlig sett til å engasjere velgere. Og selvfølgelig Obama gjorde det i 2008 med suksess, men Palka tok jo den her litt videre, synes jeg. Hun begynte med å vise frem noen datasystemer i government som var håpløst gamle og sier at dette er det de sitter med. Og kastet en brandfakkel til utviklere som sa at 171 milliarder dollar var forventet at skulle brukes i år på teknologi. Det var forventet. Ja, det er større summer enn det faktisk gamingindustrien i USA står for. Ja, det var litt større enn gaming og film. Ja, det var enorme summer som mente at altså, potensialet var kjempestort. Da. Det har ikke noen høy status her i Norge, eller i USA. Her heller kan man egentlig si. Jeg skal forsøke med å si det kanskje. Og jobbe i det offentlige. Så hun var veldig sånn, usikker på hvordan vi klarer å rekruttere folk til å hjelpe det offentlige. Og de hadde vel 18 utviklere som hadde jobbet med 5 forskjellige byer. Rundt omkring, og de lagde ulike tjenester til en mye, og som sparer byene for penger, for som hun sa, så er det jo en helt reell utfordring her, fordi at 90% av alle kommuner i USA har måttet kutte i velferdstjenestene sine, som følge av alt som har skjedd egentlig, sånn, det er jo... Men dette er jo noe vi kan si at gjelder i Norge, for kommuner i Norge, de kutter jo, og folk leser ikke avisen lenger på sånn måte. Og det blir jo viktigere og viktigere at kommunene lager seg enkle digitale tjenester, særlig når du tenker på at også kommuner i Norge utvider tjenestetilbudet sitt. Altså folk skal ha mer og mer, og vi skal samtidig gjøre det, produsere det for en lavere penger. Men jeg synes det er noe å henge opp i, eller henge seg litt fast i, altså at også her så er da det å jobbe i offentlig er lavere status, og det er det dessverre. For som Palka sa, så er det en fantastisk viktig jobb, der man forandrer, kan forandre Amerika som hun sa, men det gjelder jo det samme hjemme. Ja.
Altså, det mange interessante bieffekter ved den måten å tenke på, som Parker og som Gård også gjør. Altså, det vil jo skape en større nærhet mellom myndigheter og befolkning også, ved at flere og flere involverer seg i det som man har ansett som liksom, det offentlige sin jobb. Da. Men det Parker sier og Gård sier, det at flere må ta egentlig ansvar for det vi tidligere har. Tenkte at det ikke mitt ansvar, men det det. Altså, det en mye større grad sånn at befolkningen må involvere seg. Palka sa det veldig bra. Government is what we do together. Ja. Og det var veldig tydelig på at government ikke noe som utenfor oss selv. Government oss. Det vi som der. Og jeg synes det var litt, et eksempel hun dro opp med en eller annen by som hadde da crowdsource tjenestetilbud og sånne ting blant innbyggerne. Jeg synes det en selvfølge. For jeg mener at hvis du ser på det i bunn og grunn, så jo government jo crowdsourcing. Du ber velgerne gå til valgurnen og stemme på de 10, 20, 100, 200 som skal styre for deg. Det crowdsourcing egentlig. Så jeg synes at det ligger på en måte i demokratiets prinsipp ligger jo crowdsourcing. Men det var kjempeinteressant. Og så har vi sett en løs kanon på scenen, en sci-fi forfatter her fra Austin, som har holdt noen sånne avslutnings, hva skal vi si, speaks. Bruce Sterling heter han. Han har gjort det i noen år, og de litt mer erfarne SX-erne, den norske, de kjente han. Ja, de kjente han, og vi så det på lista og tenkte det var kanskje ikke helt der vi skulle, men de sa dette må. Og det er jo akkurat det jeg gjør. Han var jo også litt opptatt av at altså han var ekstremt morsom. Han sa at i fjor så klagde han mye på Silvio Berlusconi. Han brukte veldig mye tid på det, men i år så var ikke det. Det var ikke like morsomt. Ikke morsomt, ja. Så måtte finne på noe nytt. Da var jeg liksom opptatt av dette med at vi, på en måte, det litt sånn sårbart også, den digitale hverdagen vi i. Altså, hva skjer for eksempel hvis Mark Zuckerberg tryner på skateboard? Eller, Hvis man sa det, vi legger veldig mye i deres hender, og han dro frem han en sci-fi-forfatter, så han drar frem en fremtidsvisjon, der man sitter og ser tilbake. Blar seg gjennom en programframstilling og film fra Sci-Fi-Southwest, og ser tilbake på hva som skjedde i 2012. Og det klart at en del av de tingene han sier er interessant, fordi han trekker frem at det på en måte fem silobedrifter, som han kalte det, som på en måte bygger hver sine økosystemer. Han dro frem Microsoft, Apple, Facebook, Google og Amazon, var det han dro frem. Som på en måte styrer alt, og som låser deg inn i en silo der du på en måte e-mail etter hvert blir passé, for du skal sende en Facebook-mail, eller du skal chatte i et eller annet system. Alle lager sine egne plattformer for alt. Så hva skjer om 20 år, når de selskapene kanskje ikke finnes lenger? Han var jo sikker på at de var borte om 20 år, så ja. Det var han helt sikker på. Mange av sesjonene her har på en måte hatt litt link til hverandre, uten at de opprinnelig kanskje skulle tro det. Så det har handlet mye om dette her, hvordan vi vil bruke teknologi i fremtiden. Det har vært mye snakk om at vi ikke kommer til å ha de her telefonene opp i nesa. Det kommer til å bli et veldig sånn forhistorisk bilde, tror jeg, mange har i fremtiden. Ja, han hadde en fin analogi på det. Men ok, siste dagen, og South by Southwest er på en måte det man hører om det der. Her ble Twitter lansert, her ble Foursquare lansert, her ble Govalla lansert. Det har ikke vært noen sånn i år. Altså, det har vært en god del snakk om type Highlight og Banjo og de typene apper. Men det er jo ingen som har vært en sånn, dette er appen eller tjenesten etter 2012, det har det ikke. Jeg tror det er vel, altså det som vi kan konkludere med er at mye av den teknologien vi har som har blitt lansert i fjor og forrige fjor og lenge for det, som har moden av skikkelig, at folk har begynt å bruke det på en riktig måte, eller på en måte som gjør at de har blitt litt integrert da. Altså vi tar det for gitt at vi har den teknologien og de appene mer nå, altså nå handler det mer om hvordan vi ikke skal egentlig få for mye av det. Det er sånn at vi ikke blir
sånn at det ikke blir mye av mye unyttig informasjon da. Jeg føler vel kanskje at det så noen ting som sitter igjen, og det ene at Foursquare presenterte en ny Foursquare en tidligere dag som ble en ny app som har mer fokus på kontekst og på tilbud enn det det har på ren sjekken. Og det synes jeg kanskje litt sånn betegnende for et av de hovedtemaene som har vært her, nettopp hvordan vi bruker lokasjonsdata og personlig informasjon til å skape bedre kontekst i den informasjonen vi får. Det synes jeg det har vært mange som har sagt om. Jeg har sett på Twitter-strømmen at noen mener at kontekst er dødt. At lokasjonen er dødt. Det er ikke en følelse jeg sitter med. Jeg sitter kanskje med at Govalla er borte nesten. Foursquare bygger om litt. Men at på en måte lokasjon forsvinner, det er ingen følelse jeg har. Jeg tror det bare blir enda viktigere, men i kontekst. Det er det ene. Ja, det er veldig tydelig. Og det preger saken ekstremt. Det er veldig tydelig, og ja, det andre vi sitter igjen med da, er vel egentlig at det som mange har sagt, altså, det er jo en litt sånn apati også, ikke sant, i USA rundt valget, fordi at man føler at man kanskje velger mellom 200, og man føler at ingenting skjer da, positivt. Mm. Så det har jeg absolutt gjort. Det er på en måte farget med det som har blitt sagt, og i bunn og grunn så handler det egentlig om at mange mener at flere må involvere seg i politiske prosesser, eller det vi anser som politiske prosesser. Ja, og jeg synes det handler mye om at folk må oppfordre at folk, altså vanlige mennesker, programmerere, marketingmennesker, at vi alle har et ansvar for å bruke de verktøyene som finnes i demokratisk prosess. Og så var det litt sånn, Palka satt og, eller hun sto og snakket, og det slo meg litt igjen at det fortsatt behov for change, selv 3 år etter Obama. Mm. Så snakker man fortsatt om change, og at det veldig mye som ugjort her. Det vel egentlig de hovedinntrykkene jeg sitter igjen med, dette med valget har nok preget ekstremt mye. Det har vært mye fokus på seminarer som har hatt For a Better Tomorrow. Ja. Temaet sitter absolutt igjen, altså det temaet, det er helt riktig, som jo var en sånn tematisk overbygning før festivalen begynte, og det har svart på det, på en måte. Det har det. Og det er jo veldig, men kanskje en siste ting også som jeg sitter igjen med, det er på en måte at denne her delen av teknologibransjen har tatt på en måte et veldig stort steg ut av en kube. At man ser at man er en del av en større helhet. Han, nå husker jeg igjen ikke navnet på han sci-fi-forfatteren, han sa det, så treffet han så sammenlignet endringene, og sa at nå var det musikkfolka som, på musikkfestivalen som så sliten ut. Det var på en måte tech-folka gjorde det for 3-4 år siden. Man er ikke like kule som filmfolk enda, men bare vent, det er bare 2 år til dere spiser opp den industrien også, for dere spiser opp musikk, og det er blitt en veldig moden og stor bransje. Absolutt. Som føler et behov for å ta et større ansvar. Og det jeg ser også, det at det veldig mange, jeg tror jeg, det merkelsesverdig mange folk her som holder taler som ikke har en ren teknobakgrunn også. Mm. Det jo antropologer, psykologer, og det masse folk fra mange ulike discipliner som på en måte har teknologi som en komponent. Mm. Og det er sånn tydelig at altså, det har ikke noe å si. Nei. På en måte, altså, alle trengs, altså, alle har, spiller en eller annen rolle i å liksom, kunne forme en ny teknologi som er det beste for mange. Mm. Så det er jo ikke sånn silotenkning i forhold til det. Mm. Det er sånn Andrew Casey, for eksempel, som er antropolog. Men det ser vi også de som har snakket som jobber i teknologi, som har mye forskjellige bakgrunn. Og det går vi kanskje litt tilbake på, sånn, de nordmennene som har vært på mye type utviklingsdelen, altså de som jobber med utvikling. Jeg har jo sett litt hva de har snakket om, og snakket med noen, og det handler jo veldig mye om brukervennlighet, brukergrensesnitt, mer enn det handler nå om. Det var litt bak det du sa først, at på en måte vi har alle funksjonene, vi har teknologien. Nå er det bare snakk om å forme det på en måte som gjør det lettere for deg og meg å bruke det.
Skal vi se at vi gleder oss til neste år, altså. Ja, vi gleder oss veldig til neste år, så arbeidsgivere, vi gleder oss neste år. Men da sier vi takk for oss, og takk fra South By, og så lager vi helt sikkert en litt grunnere oppsummering når vi har fått...